Hei, og velkommen til fredagskos igjen. Der er helgen på tide å kose seg. Jeg har fått tak i noe nytt, i hvert fall en ny. Det er altså Mårud nypotet. De fantes i fjor også, men i år så er den ene varianten ny. Det er karamellisert rødløk. I fjor så var det tre løk og rømme. Og det er den samme som i fjor. Det er kantarell, hvitløk og chili. Siden den er ny, og jeg er mest spent på den, så tar jeg den. Og grunnen til at jeg tar den i år, siden jeg tok den i fjor, det er fordi jeg vil sammenligne de to og se om hvilken jeg liker best. I fjor så likte jeg den litt bedre, altså den med kantarell. Så jeg er spent på om jeg vil like den bedre i år, eller om den fremdeles er favoritten. Men da tester vi, og så ser vi. Så ser det ut. Ja, de var vel omtrent like som i fjor. Kanskje litt svakere, kan jeg huske feil, men det er gode. Da er det nykommeren som er karamellisert rødløk. Da er jeg spent på den. Det lukta litt syrlig, og sånn ser de ut. Hvis jeg skal kåre vinner av de to, så er det vanskelig. Det er milde i smaken, begge to. Den smaker jo kantarell, så den har litt sånn soppsmak. Den smaker karamellisert rødløk, så den har litt løksmak. Litt sånn type, hva skal jeg kalle det? Sour cream-aktig, på en måte. Litt syrlig. Og den smaker litt sånn sopp, da. Så det er opp til deg hva du liker. Jeg synes begge to er veldig gode på hver sin måte. Det er vanskelig å kåre vinner. Har dere smakt de? Hva synes dere om de? Kommenter. Så snakkes du og jeg i neste video. Ha det!